Ja vel. Og Jan, da fanger vi klupt saua igjen. Igjen. Ja. Dette har hun òg, og nå er de nyfriserte og klare. Så har vi jo testa ut litt forskjellige maskiner, her, ikke sant? Ja. Eh, Slippemaskiner. Vi har en som du har, for øvrig, som har runge i ledning i taket. Og det var bort en vanlig 22 bot Men den nye her, som du prøvde, hva syns du? Ikke? Nei, den var overraskende god. Den uh, Det var jo som en vanlig hengemaskin, så den, uh, den var kraftig og det var enkelt å jobbe med. Ja, for Du krypper jo etter mer enn tom sauer i året. Ja, Prøvde noen maskiner? Ja, nei, sånn så, så det var en, en, en god maskin. Ja, den kan du anbefale til de som har mindre besetninger. Det er en god maskin til mindre besetninger, ja. Ja, det må føre den, føre og den type ting, du tenker på, Ja, det den Ja, føler vi klippe de reine bak for skitt og Vi spør jo alltid vet du, disse erfarne sauebrukere og husdyrbrukere.

Så da er det noe spesielt, hvis man på fôring og at De, har, at de skal ekstra og opp med mat? Den. De, de jo mer nå de første dagene et, etter klipping. Da, det er litt kaldere? For. Det er litt kaldere, Ja, også, men, men det, det er bare noen dager at de kan få, få litt, litt mer fôr, og så klarer de seg. sa meg at de har på for hele tiden. Er det noe spesielt? Du syns om, om om altså altså jeg har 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 det det det? det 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 ikke på på men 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 så så er er litt makker og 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 hva skal man, liksom bruke stoppe altså altså ha liksom, i i dere vårt Ja det var, det varierer jo, hvor uh, tett du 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 med dyr, men det må det mest se. Altså, det, må det kan ta avføringsprøver i løpet av få og og analysert nødvendig å, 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 å makke Flere ganger, Eller om det er nok å vaksinere. Vår og høst. Lam må, må jo makkes for tredje uke, men De som bor hjemme? på Ja. Hvor ofte tar vi skjønn over på de som er hjemme på beitene her på Vestlandet? Nei, jeg, jeg, jeg gir dem de makkestoff når jeg slipper dem ut på våren. Og så gir jeg til de som jeg ser er litt tynne da, på høsten. Så jeg det mer enn det får ikke mer til det. Men jeg har jo søknad ja, ja, til fjells. Det er ikke det presset der, nei. Det er så ja, men Det er er så så, bra. bra dette. Jeg tenker som hvis vi lever neste år, sikkert <laughs> Prøver noen nye maskiner der oppe.